hvis det vel dufter. Ja. Mm-hmm. Ja. Hvis du lukter nardus, salve, så er det greit. Eller en honning. Det er sånn bibelsk internt, men ja. Du er jo også en som reagerer på en del sånt. Ja, da, ja. Hvis jeg mister stemmen, så vet du hvorfor. Det vil vi ikke ha. Jo, det er kanskje noen sier, åh, jeg håper at du slipper. På dagtid så har vi liksom egentlig litt sånn, det skal vel kalles egentlig et slags type seminar, et eller annet. Du vet aldri, vi kaller det bare et eller annet. Jeg prater, og du hører. Forhåpentligvis så får du noe ut av det, rett og slett. Og det er sånn, jeg minns om det rundt her, tenkte jeg, er det tid jeg har gjort med til og med bare treningsbukser fortsatt, og alt det her snittet. Ja, ja, vi er familie. Yes. Ja, rett og slett. Jeg tror jeg har en kjole et eller annet sted, men jeg vil ikke si. Jesus. Takk, Jesus, for at vi bare får lov å komme sammen. Takk, Herre, for høy stemning og høy gledesfaktor. Det er samme. Takk at vi ikke bare er glade for at vi er frelst, men vi er faktisk så frelst at vi er glad. Takk, Jesus. Takk at gleden i deg, det er vår styrke. Og uansett, Herre, så lenge vi klarer å fryde oss over det du har gjort, så er det alltid noe å være takknemlig for. Jesus, nå ber jeg om nåde til å formidle det her på en måte som er forståelig, sånn at det blir til mat. Og Jesus, må din åpenbaringsånd, din hellige ånd, vise litt mer av deg, og hva du har gjort for oss, og hvor høyt du elsker oss. Så Herre, uansett hva jeg sier og ikke sier, så håper jeg at alle her bare kjenner seg elsket av deg, når de går herifra. Amen. Vi hadde en utrolig kveld i går. Og det var stille. Og det var en sånn ærdødighet og en sånn stillhet etterpå i forbønn og så videre. Så det var stille, og så kikket jeg bak på Lisbeth her, og så sier jeg det var kanskje fordi jeg ikke var her. Men det var ikke pent. Unnskyld. Jeg er ikke her overalt, og hun er ikke stille, og jeg trives så godt sammen med henne. Hun er heller, jeg skal fortelle. Hun vet alltid. Hun er bare god. Ja. Ja, det er en grunn til at jeg trives sammen med henne. Men det her er stemmen jeg må. Ja. Var det noe mer? Ja, det er en glad gjeng. Det sa han liksom, Jesus, når han underviste, som han sto, så leste han skriften, så satte han seg og underviste, og når han underviste, så var det samtale. Det var dialog. Det var ikke liksom bare, du, nå skal du høre her, at du så. Det var dialog, de samtalte om skriftene. Så kan du si, har du noe som du har lyst til å bare pluppe ut med et eller annet, nei, jeg er ikke hjemme eller sånn, så er det faktisk lov, men ikke gjør det hvert femte sekund, for da blir jeg litt distrahert. Men sånn, vi har hatt noen sånne nyfrester, det er veldig artig sånn. Men det er lov å reagere på det du hører. Du kan være enig og ikke enig. Det er også lov. Men du hører etter, se om du får sammenhengen, se om kanskje vi sammen kan se litt mer. Ok, vi skal i... Nå må jeg bare sjekke her. Vi skal i Lukas evangelium, kapittel 22. Se her. Jesus gikk ut og dro til oljeberget som han pleide, og disiplene fulgte med ham. Da han kom til stedet, sa han til dem, be at dere ikke må komme i fristelse. Og han slet seg fra dem omtrent så langt som et steinkast, og der falt han på kne, ba og sa, far, om du vil, så la dette begeret gå meg forbi, men la ikke min vilje skje, bare din.
Da viste en engel fra himmelen seg for ham og styrket ham. Han kom i dødsangst og ba enda mer inntrengende, og svetten hans ble som blodstråper som falt ned på jord. Så sto han opp fra bønnen og kom til disiplene sine, og han fant dem sovende av bedrøvelse. Han sa til dem, hvorfor sover dere? Stå opp og be om at dere ikke må komme i fristelse. Og så står det videre da, at mens han ennå talte, så kom det da en stor flokk, og så videre. Det står om akkurat dette med Getsemane flere steder. Jeg har ikke tenkt å lese alt sammen, jeg har bare tenkt å fylle det inn. Det er et veldig, veldig viktig studium. Hele prosessen er at egentlig så ber Jesus tre ganger om at dette begeret skal tas fra ham. Og noen påstår det at Jesus prøvde å slippe unna. Det vil jeg først og fremst få banka inn, at det var ikke det han ba om. Jesus ba ikke om det, for i sin kjærlighet så ønsket ikke han å stikke av fra det som var vanskelig. Han ønsket han å gjøre det som måtte skje for å redde menneskeheten. Men det han ba om, det er et eget studium utenom, og det er ikke det jeg skal preke om, men bare for deg som ønsker å kikke litt nærmere på det. Det han ba om var å få kraft til å klare å utholde Getsemane så han greide å komme seg til korset og fullføre. Det var det han ba om. Dette beger som djevelen kom til ham og sa, du må drikke dette beger her, ikke sant, dette? Han sa, hele bønnen hans, det går, hvis man kikker litt i grunntekst og sånn, så går det rett og slett på det at han ber her at, far, la meg få lov til å komme meg gjennom det her og ikke dø nå. Fordi de prøvelsene han gikk gjennom var så grusomme allerede i Getsemanehagen, lenge før han kom til korset. Og det var, Gud, la meg ikke dø nå, la meg fullføre. Så det er en liten sånn sidespor. Du må gjerne studere, du må gjerne være uenig med meg, det er hva som helst. Det er i hvert fall det jeg har sett, for jeg stusset på det. Ja, verdens land, Jesus, altså, skal du komme så langt, og så har du tenkt liksom, å be om å liksom, la meg få slette. Og det høres så fromt ut. Men Jesus han ba om å slippe å dø i Getsemane. For han ønsket å fullføre. For deg og meg. Getsemane. De opprinnelige navnene er Getsemani. Eller Getsemani. Og det betyr oljepressens hage. Oljeberget var fylt av trær, oliventrær, overalt. Senere, når romerne kom, så tappet de ned alt sammen, for de trengte fyringsved og alt mulig så forskjellig. De raserte alt sammen. Men allikevel så er det det at, og det som står der, altså hvis du har vært i Getsemane, så er det faktisk faktisk så at de mener altså spiren er det eldste treet av rotsystemet vi har der, det er 1800 år gammelt, og det er en spire fra den igjen som vi da ser, så det er klart at det er ikke selve treet, men det er Getsemane, og det er du, når du kommer inn der, så får du et utrolig sterkt møte med Jesus, og du får et visst inntrykk av hvordan du må sette ut når hele olivenlunden var over hele. Og midt i det her, dette stedet pleide Jesus å møte sine disipler. Og på dette tidspunktet her, så går han igjen dit med oljepressen, i oljepressens hage. Og fra han var barn, så hadde han alltid hørt oljepressa gå, olivenpressa. Ja, det var vanlig, fordi at det var i andre Mosebok, tror jeg det var, så stod det at Gud ga noen forordninger om hvordan de skulle lage, de skulle plante oliventrær overalt. Og oliven, den skulle brukes til å salve tempelet, salve tempelgjenstander, salve prestene, og det skulle være til legedom, det skulle være til å ha lampe i denne menoraen oppi dette lyset da, som skulle lyse over alt det, så denne olja som de brukte til å både tenne lampene sine og alt det her, det er Guds forordninger. Så Jesus, han vokste opp i at han visste godt hva en oljepresse var, og Jesus visste godt hva hans reise skulle bli, og hvor viktig akkurat det med oljepresse kom til å være i det som skulle skje. Og tenker vi at verden skal liksom ha en undervisning om oljepresser? Ja, kanskje det. Getsemane.
Gethsemane eller Gethsemane. Det er litt forskjellig på dialektene. Men det er det samme som Gethsemane. Jesus var i Gethsemane. Og i lyden fra oljepressa ba han sine bønner i visshet om det at han visste at det han skulle gjennom var så grusomt. Og hvorfor snakker jeg om oljepresset? Jo, altså, hvis du har vært der nede, så har de en utrolig undervisning. Hvis du går, hvis du reiser til Nazaret, så har de en liten hage der inne, som er, altså, hvor de har, hvor de viser litt forskjellige plasser om hvordan det måtte ha vært da Jesus vokste opp, for han vokste opp i Nazaret. Og i Nazaret så var det da olivenlunden, og det var også selvfølgelig druer og sånt noe til å lage vin og så videre sånn. Og Jesus, og det var en synagoge der, og det var mye forskjellig. Så i Nazaret så underviste de om dette her, og det finnes masse undervisning om det også på nett, hvis du har lyst til å høre mer grundig, for jeg kan ikke ta alle detaljer. Men kan du si en oljepresse da? Altså det var oliven, det skulle brukes da til forskjellige ting, ikke sant? Oliven, du vet om olivenolje. Det bruker det kanskje til mye forskjellige. Det brukes i kremer, det brukes i mat, det brukes i alt mulig, også per dags dato. Så Jesus, han hadde sitt Getsemane i oljepressens hage. Prosessen da, jeg vil bare fortelle det, så tenker jeg at dette er kjedelig, ja, da kan du, det går fint det, jeg har tenkt å fortelle det likevel. En oljepresse på Jesu tid, det bestod av en god del forskjellige ting og tang, og det første du gjorde når du tar et oliven, så er det uspiselig. Det er oliventrær overalt, men det er totalt uspiselig, det er helt umulig, og altså, hvis du setter tenner i det, så bør du gå til tannlegen etterpå. Det er helt umulig å spise, og det er... Det smaker helt grusomt. Så når det høstes, så ristes jo dette treet sånn at dette faller ned. Og så går det gjennom en prosess hvor det bearbeides for at det skal kunne være mulig, når det er modent da, at det skal kunne være mulig å knuse det. Det skulle knuses. Så de tar jo da etter hvert så tar de disse her, disse olivene, og så heller de det da oppi en sånn stor sak, hvor det er en sånn kjempetung stein. Og den steinen er så tung at de brukte da esler eller okser, eller lignende. Per dags dato så bruker de faktisk hester til å gjøre den prosessen. Og det var en sånn slags sånn kvernstein som gikk rundt og rundt og rundt for å knuse det ytre skalet, for å få det ødelagt, sånn at det var mulig å komme inn til kjerna. Så når denne prosessen var, sånn at de fant ut at ok, nå har vi kommet til kjerna til det her, så ble da olivenfrukten nemlig tatt ut av den, og så ble det plassert i en presse. Og denne pressa, den var litt spesiell. Denne pressa var sånn at, kan man si, det var en sånn spesiell kurv som de plasserte da oliven i. Og når de hadde den, så putta de da olivenfrukten oppi der, og så la de på trykk. Og det trykket var en stein. Det var tre steiner i den der, og begge hete, eller alle tre, de het faktisk jomfrusteiner. Virgin. Har du hørt om virgin oil? Den første pressingen med en sånn, den ga den reineste olja, det aller første, det aller beste, det reineste. Og når de presset den olja, så den ut som blod. Den var rød. Og det var den reineste, den reineste, den reineste. Den skulle brukes kun i tempelet til alle de hellige tingene. Det var den første biten, første delen av frukten som skulle gis. Det neste prosessen, det var det at da ble det lagt på en stein til oppå toppen, så da hadde du to stykker, og presset og tyngden ble enda mer, og da kom det enda mer, da kom det en type, den var mer grønn, og mer sånn, den var mer sånn type farve, og etter hvert så ble det en sånn oljete, og den skulle brukes til matlaging, den skulle brukes til noen av huslampene, den skulle brukes også til medisin. Så ut av denne pressingen så ble det da også noe som var til tilbedelse, og så var det noe som var til mat og til helbredelse.
Men den aller siste pressinga, da kom den siste steinen på, og dette trøkket var så grusomt at det til slutt bare var så vidt det var mulig å få ut noen få dråper, og den olja, det var egentlig det verste og den dårligste, men den ble brukt i lampene i huset. Jesaja 53. Jesaja 53. Hvem trodde det budskapet vi hadde? Og for hvem ble Herrens arm åpenbart? Han skjøt opp som en kvist for hans åsyn, som for en rot i tørr jord. Han hadde ingen skikkelse, ingen herlighet, og vi så ham, men han hadde ikke et utseende så vi kunne ha vår lyst i ham. Foraktet var han og forlatt av mennesker, en smertens mann, vel kjent med sykdom. Han var som en folk skjulte sitt åsyn for, foraktet, og vi aktet ham for intet. Sannelig, våre sykdommer har han tatt på seg, og våre piner har han båret. Men vi aktet ham for plaget, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre overskjedelser, knust for våre misgjerninger. Straffen var på ham for at vi skulle ha fred, og ved hans sår har vi fått legedom. Jesus, han visste at alle ting i Bibelen, det handler om bilder på Kristus. Det finnes ingen tilfellighet, det finnes ikke en farve, ikke noe som helst. Alt er bare, til og med en tøddel, vet du hva en tøddel er? Ja, den der lille tøddel. Ikke en tøddel av loven skal få gå, sier Jesus. Hvorfor sier han det? Jo, for det var skriften den gangen, den var laget, de lagde bilder, det var som en tegneserie. Og hvis du har et bilde og du fjerner en strek, så blir det feil bilde, så ser du noe helt annet enn det du egentlig skal se. For Jesus han sier, ikke fjern noen ting, ikke legg noe til, ikke trekk noe fra. Alt sammen, alt Guds ord, til det må du kan ikke bare ta ut det du liker, du må faktisk ha tak i alt. Ikke en tøddel skal tas vekk, for da får du feil Guds bilde. Da ser du ikke Jesus, da ser du ikke Faderens kjærlighet. Da ser du bare en Gud som er sinnet, som straffer, og som er grusom, og som ikke vet hva han holder på med nesten. Og så sier det til meg, det er noen som sier at jeg er kjære venner, han er jo, altså i Gammeltestamentet er han jo som en gal psykopat, og i Nytestamentet så er han jo som en kjærlighetsball, hva er dette for noe? Nei, du forstår ikke fordi at tødler er fjernet, ting er endret. Når ting blir endret i skriften, når de fjerner ting, tar bort ting, endrer og sånt noe, så får du feil Guds bilde. Og du ser ikke den kjærlige far, som i sin utrolige kjærlighet er så tålmodig med oss. At uansett hva vi holder på med, så er han der allikevel. Og noen ganger så må han riste oss litt i nakken. Når vi insisterer på å gå vår egne veien, og han vet at han bare, nei, dette kommer aldri til å gå bra. Så må han noen ganger kaste seg foran oss og si, nei, stopp, ikke hit. Vår Gud, han er kjærlig og omtenksom. Han utrydder alle våre fiender, så det er sånn krig i Gammeltestamentet. Ja, han utrydder fiendene dine, ja, hallo! Det er jo åndelig krigføring på høyeste nivå, det du leser der. Han utrydder alle fiendene dine. Han åpner nye veier, han bare, han velsigner, han renser opp hele slektslinja ditt. Du tror, er du liksom gjenstand for en eller annen slektsforband? Nei, det er ikke det. Jesus har bare med å endre alt sammen, rett og slett. Det står at Kristus ble hengt på et tre, han ble til forbannelse for oss, for at vi skulle gå fri. Det greia med Jesus, han har ikke tatt alt, jo han har tatt alt. Gud straffer oss, nei han har ikke det heller, han straffer deg ikke med
med sykdom. Han straffer deg ikke med en dårlig dag. Han straffer deg ikke for det du gjør feil eller gjør noe som helst. Han straffer ikke for det større at det, som jeg nettopp har lest, straffen ble lagt på Jesus. For at du og jeg skulle gå fri. Jesus, han visste at han skulle presses og knuses til det ugjenkjennelige. Liksom den Jesus som du har sett på et eller annet, som bilder på, han henger på et eller annet kors og sånn, og så hvis du har, unnskyld, nei, det skal jeg ikke si. Jeg skal bare si det at Jesus henger ikke på korset lenger. Nei. Så kan du ta det dit hvor du vil. Det er et tomt kors. Yes, halleluja. Det er et tomt kors. Du henger ikke der, han henger ikke der. Det er et tomt kors. Det står der til vitne om hva han allerede har gjort. Han har gjort det. Han har tatt absolutt alt sammen. Han har spikret det. Brevet til anklageren, djevelen som kommer og sier du fikk ikke til det, du fikk ikke til det, du fikk ikke til det. Det ble spikret til det korset med Jesus, og det ble drept der. Anklageren var ikke noe som helst i oss. Ingenting av noe som helst der. Jesus han gjorde det fullstendig. Det står det at han kom for å gjøre ende på djevelens gjerninger. Oh yes. Han gjorde det. For etter at han gikk ned fra det korset, du må gå forbi korset, du må gå ned i dødsriket, så må du se hva han gjorde. Det er en fullkommen seier. Jesus han gikk ned, altså bare avvet man absolutt alt av demoner og djevler og alt med det. De er tannlause. De har ikke våpen. De har papirsverd hele gjengen. Det er ikke brukende så du kommer med Guds ild som brenner alt opp. Du må vite hvem du er, for det er Kristus som vil seier for deg. Og ikke bare rope han rundt ned i der i tre dager. Han stod opp igjen og så sa han, meg har gitt all makt i himmel og på jord. Og den tilhører oss. Gå derfor ut. Jesus gjorde det skikkelig. Frem til da, hvorfor kunne han gjøre det? Jo, fordi han betalte prisen. Han betalte den, han tok den straffa som du og jeg skulle ha, som hele menneskeheten skulle ha, som alle som du noensinne kan tenke deg langt bakom i slettslett overalt, og hele veien fram til Jesus kommer igjen, all synd tok han på seg. Tror du det var tungt å bære? Tror du det var det der blylodde, det der steinlodde, eller hva det var for noe, som ble bare trøkt på han? Jesus visste at han måtte knuses. Han måtte knuses, og det står det i kapittel 52, så står det egentlig, så står det at han var så ille tilrett at han ikke så ut som et menneske. Og hans skikkelse ikke var som andre menneskebarn. Det står da, hvis du noterer, så står det da i 52 og vers 14. Jesus ble så knust og maltrakt igjen at de kan ikke vise det på film, for ingen vil se den filmen. De orker ikke, men han ble knust. Det er ikke sånn, brist i hjertet. Det er ikke det. Han ble knust. Han ble most. Han ble tatt inn i denne pressa. Og når han ikke klarte mer, så kom det enda mer trøkk. Når han ikke klarte mer, så kom det enda mer trøkk. Du syns du er undertrykk? Jesus, han svetta så blodsdråper falt ifra panna hans og ned på bakken. De falt som som dråper. Det var ikke liksom bare at det var spredt et lite kar. Det var blodsdråper. Jesus, han var under så høy press der i denne hagen, oljepressens hage. Han var under så høy press at den pikla og slo. Hva var den første olja? Den var rød som blod. Du sa det at når det var under en av disse krigene som har vært under bombinga, så var det så ekstremt at disse menneskene som var i skrekk og i terror, som var så grusomt presset av frykt, av angst. De visste ikke om de kom til å leve. De hadde ingen anelse. Så plutselig så oppdaget forskerne det, at det var blitt snakket om fenomener, hvor disse menneskene under et ekstreme mentale, psykiske presse, som er helt umenneskelig, det har et navn, jeg husker ikke hva det navnet er, du kan slå det opp hvis du lider. Men det er sånn at når
balansen blir så ekstrem, så sprekker blodårene i hele systemet her oppe, og du svetter blod. Det den verste formen for angst som noensinne kan bli skrevet om på noe som helst vis. De her forskerne har bevist det, at når du i så angst og så pine, tror du Jesus tok angsten din? Han tok angsten din. Han vet hvordan det å ha så mye angst at du tror du skal dø hvert øyeblikk. Når du bare sier, far, la dette begre gå meg forbi, la meg få overleve det her. Jeg klarer ikke. Du må gi meg styrke, så kommer det en engel og styrker deg. Jesus vet hva det vil si å være i den ytterste, ytterste angst. Han har prøvd i alle ting. Han vet hvordan du har det. Jeg vet ikke det. Jeg kan sitte i samtalen med mennesker, ikke sant? Og de sier at du skjønner ingenting, du vet ikke hvordan jeg har det. Nei, jeg vet ikke det. Jeg vet ikke det. For jeg et menneske, og jeg så opplevd akkurat det samme, så jeg opplevde på min måte. Gjennom mitt filter. Jeg kan ikke si, jeg forstår det. Har du hørt sånn tull? Du gjør vel ikke? Det kun én som forstår oss. For han har vært igjennom det. Og det Jesus Kristus. Han vet hva det å bli presset. Og ut av det presset, det sånn, så kommer den vakreste olje. Den vakreste olje som skal brukes til det aller helligste. Og det å kjøpe oss fri med sitt dyrebare blod. Og hans, han begynte allerede der å betale med blodet sitt. I Getsemane falt første blodstråpen. Fra det øyeblikket så rant det blod ifra han helt til det var tomt på korset. Han ga alt til siste blodstråpe. I Getsemane, når han hørte oljepressa, så visste han hva han skulle gjennom. Hva han skulle ikke ha. Han kunne ha gjort det. Han kunne sikkert hatt muligheten. Han kunne ha sagt, nei, dette gidder jeg ikke. Disse folkene kommer ikke til å høre på meg likevel. Jeg bare, jeg stikker over til og finner et eller annet eller annet lund og setter meg under der og slapper av og tar livet med ro. Så kan disse folkene bare gjøre hva de vil. De har ikke tatt imot meg likevel. De avviste meg overalt. Uansett hvor jeg kommer, jeg ble kastet ut av synagogen, jeg ble kastet ut av tempel, jeg ble kastet ut av alt. Ingen ville ha meg, folk avviste meg likevel. Så, det er ingen som liker meg. Nei, ingen forstår meg. Ingen forstår hvilken gave jeg har. Alle burde forstå det og se det og bare falle ned og tilbe meg. Jeg kjenner sånne folk. Jeg hører sånne folk. I samtale. Det er ingen som forstår den gaven jeg har. Jesus vet. Jesus vet. Og han jobber med den gaven og forfiner den. Og han, så lenge han vet hva han har puttet inn i deg, så blir det bra uansett. Og det greier å skjønne det også. Også. Det er jo dumt for dem. Det er jo deres tap. Og det greier å gjenkjenne det du har gitt i deg, det er jo deres tap. Men du skal elske dem allikevel. Det står i høysangen, jeg skal ikke slå opp den, det står «His name is flowing oil». Hans navn er flytt med olje. Hans navn, står også i en annen års, det står det, hans navn er olje som er øst ut. «Is poured out». I navnet Jesus, når han blir knust, så ble alt som er i ham, alt som var i ham, det ble til oss. Så han ble knust der, for den biten der, og så har vi da denne andre knusingen, ikke sant? Hvor det er, hvor du da, alt det som da kommer ut da, det er til å lage livets brød, til å lage olje, og til å lage ting og tang som du trenger å ha for å, ikke sant? Ditt hjelte er olje og vin i såret. Jesus ble knust der for at du skulle få lov å få olje for dine sår. Olje for dine diagnoser. Legedom. Han ble knust. Han ble såret. For at du skulle motta legedom. Det var nødvendig. At ikke
ikke var noe igjen av menneske Jesus på en måte på det menneskelige. Alt sammen måtte bare dø og knuses for at vi skulle gå fri. Straffen ble lagt på ham. Trykket, presset av all verdens synd. Og det sånn, ofte så tenker jeg, vet vi hvem vi har med å gjøre? Vet vi hva Jesus har gjort for oss? Vet vi at han frivillig lot seg knuse? Vi leser ikke sant om videre om når, liksom dette med korsfestelsen og sånn. Kan du tenke deg, før de kom til Getsemane, hvor mange ganger tror du de hadde vært og sett korsfestede mennesker? Hver gang de kom inn i Jerusalem, så var det folk som hang på korset. Og Jesus kikket nok opp og tenkte, en dag er det meg. Han sa det til disiplene sine, en dag så skal jeg korsfestes. Det var vanlig med korsfestelser rundt der. Det var til skrekk og advarsel. Hvis ikke du gjør som jeg vil, hvis ikke du følger reglene. Vi har nok sett kors overalt ganske så ofte. Og hver gang Jesus løftet blikk og så på det, hvorfor gikk han ikke opp og tok det ned fra korset disse som hang med oss da, kanskje? Han burde jo gjort det, snille, milde Jesus. Hvorfor tok han ikke og banka disse her soldatene som drev av og banka folk rundt forbi? Hvorfor gjorde han ikke det? Snille, milde Jesus. Jesus hadde en høyere hensikt. Vi tenker, ja, men hvorfor tar ikke Jesus det av den der naboen som alltid, jeg vet ikke. Liksom, Jesus, ta den! Nei! Høyere hensikt. Høyere hensikt. Og jeg vet ikke om de kunne se noe som helst ifra, men det var ikke et semane, men jeg vet i hvert fall på toppen av oljeberget så kan du se ganske så mye. Og når Jesus kom ned fra toppen av oljeberget der, så så han nok det i horisonten. Det er plass, den plassen som han visste at han skulle korsfestes. Men likevel så valgte han å gå ned til sitt Getsemane og bli knust. Hver og en av oss trenger faktisk å gå gjennom vårt Getsemane. Synes trøkket er hardt, synes det er tøft, synes det er vanskelig. Men du skjønner, da kommer den beste, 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 beste olja. Da kommer det reineste ut av deg. Når du skryser deg skikkelig, så kommer det virkelig det du har laget av. Det kommer. Da kommer det. Og ja, det er et stedfortredende offer. Ja da. Men det handler om det at han går med oss gjennom våre prøvelser. Gjennom våre plager. Gjennom våre smerter. Gjennom alt. Og så gir han deg salva for henne så. Og så gir han deg lønn. Så gir han deg glede midt i alle slags prøvelser. Jeg har lest om martyrer som blir brent. På sånne staker. Jeg har lest om mennesker som har blitt utsatt for de mest grusomme ting, og de står bare og lovpriser Jesus midt i alt sammen. Hvordan er det mulig når du blir pint så grusomt? Jo, fordi at det står at dere skal få kraft til den hellige han kommer over dere. Du vil få kraft til å stå i det der. Jesus han ble styrka, men han ga oss den hellige han sånn at vi skulle få kraft til å kunne stå innenfor, og det hvor som helst. Og han skulle legge ord i munnen vår. Han skulle forsvare oss. Og uansett hva som kommer imot deg, hvis du er blant de der som tenker at, nei, vet du hva, at hvis jeg blir forfulgt, jeg kommer aldri til å kunne klare å, liksom, hvis jeg får en pistolmunning mot tinningen, kommer jeg til å klare å stå for Jesus? Ja, det gjør du. Halleluja. Fordi den hellige ånd har kommet. Halleluja. Du vil få kraft. Du vil få det. Fordi han elsker deg. Fordi han dør for deg. Fordi han er knust for deg. Fordi han har salveolje nok for deg. Han har absolutt alt til alt du trenger. Han har også salveolje. Selvfølgelig så er det også et bilde på den hellige ånd. Ikke sant? Altså, du har så mye bilder, jeg kan ikke gå inn i alle bildene, ikke sant? Du har alt mulig rart, det er forskjellige ting å ta, men det kan bli nesten for teknisk alt. Men Jesus ble knust for absolutt alt som du går igjennom. Og gjennom at han ble knust, så finnes det salve for dine sår. Alle våre plager og sykdommer tok han på seg. Det er ikke noe bortsett fra, denne er for vanskelig for Jesus. Har du hørt? Jeg har liksom et eller annet slags notat, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Kjære Jesus. Kjære Jesus.
kanske vi inte sånt här det. Men det är någon gånger alltså, som jag följer på en måte i vemmelse så ser vi bort när vi ser vad Jesus gick igenom. Jag vet någon gång när jag begynner att fortälla någon av dessa historier om hur det verkligen var att leva på den tiden. Någon av dere hørte meg snakke om noen profeter som opplevde visse litt vonde ting, og så videre, og nei, det er ikke så grusomt, jo da. Vi ser at det var bedre før, nei, det var ikke bedre før. Vi har det veldig bra nå, faktisk. Det er ingen som henger opp på et kors nå, det er ingen som flår deg og slenger skinnet ditt over hagegjerdet for å fortelle alle at de skal holde seg unna. Det er ingen som, ikke sant? Det var grusomme tilstander de hadde den gangen. Det var så grusomt at på det tidspunktet som Paulus var ute og rota, han ble jo kastet i fengsel på et tidspunkt, og det var så grusomt at da tok de faktisk mennesker, levende mennesker, og bare tredde dem på en stak og satte fyr på dem for å ha lys i bakhagen sin. Han var det bedre før. Jeg ser vemmelsen. Da Jesus hang på korset, hvor var disiplene da? Folk stod på avstand og så. Det var bare noen få som våget å være tett på, for han var så ille til at han så ikke ut som et menneske. Han ble knust. De reide ut skjegget hans. Andre steder står det beskrivet at de kunne se knoklene. De piska han så hardt med en sånn type pisk som har mothaker. Så ikke sant, det er ikke bare svopp. Det er altså, i det det traff, så røtta det med seg kjøttfiller. Og alle bare, nei, dette gjorde Jesus fordi at han tok straff av den som du skulle ha. For alltid at jeg er bare snill og god og grei, ja, men han tok all verdens synd på seg. All verdens synd. Han tok synda til enhver voldtektsforbryter, til enhver terrorist. Han tok synda til absolutt alle, det er klart. Det måtte slå han hardt. Han ble knust. Han ble ødelagt. Han ble moset så ekstremt at det var mulig det hele tatt for han å gå med korset og bære det opp til der hvor han skulle ha sin siste time. Det er så, men han gjorde det fordi han elsker. Så mye er du verdt. Så mye er du verdt. At han var villig til å si det i Getsemane, at vet du hva, far? Gi meg styrke til å gå gjennom dette her. Jeg vil gå gjennom dette her fordi at jeg ønsker så inderlig at når vi står i 2020, så skal den bli fri, og den bli fri, og den bli fri, og den bli fri. Og når vi er i 2021, og når vi er i 2022, uansett alle disse menneskene, han sier, jeg vil ha dem inn i mitt rike, jeg vil ha dem hos meg, de skal alltid være hos meg. Jeg vil at himmelen skal komme på jorda, og jeg vil at de skal få lov å oppleve at jeg er satt i frihet. Og jeg ønsker at de skal oppleve Guds herlighet. Og det er sånn, dette er ikke en død religion. Vi har en frelser som valgte å la seg knuse på en grusom måte for at vi skulle bli satt fri. Og han har ikke lenger disse sårene fordi de forsvant. Det er det eneste såret han har i dag. Det er ikke sår engang. Han har de naglemerkede hendene. Og han har såret i siden. Han sa til Thomas, legg fingrene dine i her. Legg fingrene dine her inne. Ta på såret i siden min. Og Jesus, han bærer vi alle med den største stolthet. Når han går i forbønn for oss, så ser du alle hans. Du ser glemt. Han går inn for Faderen og sier, jeg har kjøpt den personen fri. Jeg har kjøpt en person fri. Jeg har bruden, jeg har fått bruden. Far, se, i begge mine hender har jeg tegnet. Ja. Hvis du ikke har gjort tatueringer, så bør du ikke se på Jesus, for han har skrivet navnet ditt der. Jesus bærer merkene med stolthet. Han sier, jeg har kjøpt deg fri. Og alltid når han er i sitt, når han er i sin, han går i forbønn for oss, når han løfter hendene, så løfter han deg.
så løfter han deg. Og så sier han, far, jeg betalte prisen. Jeg var i Getsemane. Jeg var igjennom alt. Jeg la ned mitt eget liv. Fordi jeg vil bare vinne én sjel til. Én sjel til. Én sjel til. Sånn at vi alle kan få lov til å ta imot Guds nåde og Guds kjærlighet og Guds helbredelse og Guds frihet og alt dette her. Jesus er ikke bare målet til å komme til himmelen. Jesus, han er kilden til at himmelen kommer ned til oss. Amen. Kom på ditt rike. Skje din vilje som i himmelen, så på jorden. Du lever ikke her og bare så vidt holder tennene over kanten for å klore deg igjen til å komme deg til himmelen. Nei, det er ikke det som er din oppgave. Og du skal ikke drive av å lide og slite og kutte deg og skjære deg og herje og styre og ordne og lide for Kristus. Han har lidd for deg. Da skal de stå de så opp til ham og stråte av glede. Glede er lønna. Det var lønna som Jesus fikk. Da han kom hjem til Faderen, når han hadde utført alt, så var lønna hans glede. Og du lurer på, når er lønningsdag? Åh, jeg lurer på hva slags lønn jeg skal ha. Det er jo noe å snakke om gater og gul og perler, jeg vet ikke, ut på Vestgammer. Hva skal jeg med det? Altså, hva skal jeg med flere ting? Lønna er glede. Glede. Fullkommen glede. Og du får lov å ta ut på forskudd så mye du vil. For Jesus har betalt, og Jesus har gjort jobben. Jesus har gjort alt klart. Jesus har kjempet i sikkerhetsseringene. Jesus har gått gjennom alle disse tingene for at du skal slippe. Og hvis du tror at han har gjort det her, og hvis du tror at han har seiret over djevelen, hvis du tror at han har stått opp igjen, og sitter med Faderen, så hører han. Og hvis du tror at han har flyttet inn i hver eneste en som tar imot ham, at både Fader, Sønn og Hellig Ånd og Guds rike kommer og flytter inn på innsida. Hvis du tror det, så vil ditt liv endres på en helt spesiell måte, for da får du en identitet hvor du tenker Guds tanker. Når du ser deg i speilet, så tenker du Guds tanker. Når du ser på de andre, så tenker du, nei, men så pene, det er alle sammen, og så nydelig, og så vakre, og så herlig, og så se, og så kan du si, Gud, han har humor også. Ja, det kan vi jo se. Jeg måtte bare. Altså, ikke sant? Altså, og han er jo så kreativ. Han er jo, han skaper, ikke sant? Nå går jeg og sitter og bare ser på meg. Jeg tenker, Gud, så fin det er. Og det, altså, jeg har ikke alltid vært sånn. Men det er noe med det, det er Kristus i oss. Og når han ser, så på en måte, det endrer oss på en så dyp og sterk måte. Jesus ble knust. Han ble ødelagt. Og de grusomhetene som ble gjort med ham helt opp til korset. Helt opp til han oppgav sin ånd. Jeg ser jo vemmelsen i ansiktet der, så jeg skal ikke gi dere flere detaljer. Men han vet hvordan du har det. Han vet. Og han har faktisk gjort noe med det. Og når han har gjort noe med det, så er det en gave som er gratis, som du kan ta imot i tro. Så salveolja, den flyter. Kristus betyr faktisk den salvede. Tilfelle du trodde at Kristus var etternavnet hans. Kristus Jesus, den salvede Jesus. Salveolje, salve for dine sår, salve. Alt det er botemiddel for absolutt alt Kristus. Og det står et eller annet jeg noterte meg, for jeg synes det var så utrolig bra, men hvor jeg har gjort det, det vet jeg ikke. Men jeg synes det var veldig bra. Skal vi se. Jeg finner ikke igjen igjen nå, vet du. Sikkert skriver det et eller annet annet sted. Kristus er
den salvede som salver. Han salver til tjeneste, han salver til nye begynnelser, han salver til helbredelse, fordi han betalte prisen for din diagnose. Han sier, jeg er Herren din lege. Og jeg er mer enn nok. Jeg er mer enn nok. Skulle ditt problem være stort for meg? Hvis du er under trykk. Ja. Jesus kom for å kjøpe oss fri. Tenk på hvordan det må ha vært å vandre rundt der og vite utgangen av livet. Det var ikke så mange dager i forveien, men han gråt over Jerusalem. Han gråt, så at ofte vil jeg ikke samle dere under mine vinger. Men dere vil ikke. Dere vil ikke. Kanskje han gråt over det når han var i Getsemane. Dere vil ikke. Enda så nå er han der, ikke sant? Jeg tror ikke han gråter over oss fordi han vant en evig seier. Jeg tror han fryder seg over oss. Men jeg tror kanskje vi gjør den hellige ånds sorg når han kaller. Og sier, kom. Jeg vil ta deg med på større ting. Jeg vil at du skal oppleve mer med meg. Jeg vil at du skal tro meg. Ikke bare tro på meg. Jeg vil at du skal stole på meg. Og når vi sier, nei, jeg klarer ikke, det går ikke. Det er lov det, men det er heller å si, Herre, hjelp meg. Gjør ikke den hellige ånds sorg. Tro på Jesus. Inviter han inn i flere deler av livet ditt. Om han ikke har fått lov å komme inn døra en gang, så er det på tide å slippe den inn der og når du kjemper den der, så ikke bare sett den på en stol på kjøkkenet og sier at du kan sitte der til jeg er ferdig med mitt. Men la ham få lov til å overta absolutt alt sammen. Og med Jesus kan det være litt sånn, jeg fikk det ikke til. Jeg trodde jeg fikk det til før Jesus, men jeg fikk ikke til. Om jeg får det til nå, det vet jeg ikke, men han får det til. I meg, gjennom meg. Jeg er totalt avhengig av ham. Uten ham, kan jeg ikke gjøre noen ting. Ikke du heller. Har Jesus blitt litt større for det? Eller var han større enn det her fra før? Vi er kalt til å minne hverandre på hva Jesus har gjort for oss. Vi må minne hverandre på det hele tiden fordi vi glemmer. Men det står at den hellige ånd, han skal minne dere på. Hellig, han skal lære dere, han skal fortelle dere om alle de tingene. Men det er med det at han bruker hver og en av oss. Og dette her er hilsen som vi har ut til alle, er at så høyt har Gud elsket verden, ikke bare de kristne. At han ga sin sønn, den enbarne. Hvorfor? Jo, for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. Og så stopper vi der. Men det står ikke da. Det står ikke bare det. Det står at han sendte ikke sin sønn til verden for å dømme verden. Men for at verden skulle bli frelst. Det er han. Så vi bør sitte der hele og slutte å leke dømt og dømme. For at verden skal bli frelst, bli redda, bli satt i frihet. Så der er min hilsen, som jeg har lyst til å dele med dere i dag. Bare å peke på Jesus. Orker ikke flere åtte veier til hvordan du skal få et lykkelig bønneliv? Det er et plan som naturlig orker ikke. Alt må være, alt må handle om Jesus. Så det står jo at når Jesus han sier, når jeg blir løftet opp, da skal jeg dra alle til meg.
Så hvis vi løfter opp Jesus denne helgen, så vil alt det andre komme. Da vil vi oppleve å få et sterkt møte med ham. Hvis det er ham vi løfter, og det er ham vi ser på. Jesus må ha mye større plass i forkynnelsen. Det er så mye som her er Gud ditt og Gud datt og ja da, hvem Gud da? Jeg vil høre hvem Gud er du snakker om. Det kan jo være hvilken som helst Gud for, selvfølgelig, ja, Gud er god og alt det her. Ja da, Gud er vår far. Jesus, han kalte ham for far, for abba, for far, for pappa. Ja, han er ikke noe hvilken som helst Gud som sitter oppi der og ligner på Neptun eller et eller annet sånt natur. Han er ikke det. Han er den allmektige Fader. Jesus kalte ham med sitt rette navn. Han sa, Jesus sa det at jeg kunne gjort ditt navn for dem. Hvilket navn er det? Far. Dere, folk er så hippe og kule og alt mulig rart. De bruker ikke navnet Jesus i det hele tatt. Du kan rope Gud ut i et kjøpesenter uten å løfte på øynene. Rope navnet Jesus, så skal du se. Da blir det bråk. Det er sånn kraft i det navnet. Sprengstoff. Det er sprengstoff. Det er dynamis. TNT. Og vi roper ikke ut for å provosere, men vi bare roper ut hvem som er Herre. Og så må vi virkelig i vår tilbedelse, jeg snakket om tilbedelse i går, jeg snakket om hvordan tilber han som er punktum her og nå, akkurat der midt i det, og så takker du ham for dette, så takker du ham for at han var villig. Det er tilbedelse, det. Ikke, åh, tusen takk Jesus for at du døde for meg, men nå skal jeg ha, skal jeg ha det, og så har du bønnelista, nedover, ikke sant? Og med endelig, når du kommer til bånd, så er du så sliten at da har du allerede tenkt på hvordan kaffen virker og alt, og om du har satt på ditt og datt. Altså, det er, Jesus jobber ikke for oss. Tilbedelse må være rett og slett bare takk for at du faktisk døde for meg. At du ble knust for mine overskjedelser. At du tok alle mine sykdommer. Jeg føler ikke sånn, ja, og så. Det er fakta som du må akseptere. Og så må du begynne å vandre i det og begynne å tale det ut. Han ble knust akkurat som oliven måtte knuses for å få ut den beste, beste, beste olja. Og da flyter salvolje. Det er ikke noe rart de sier at ja, skal be de eldste om å ha salve med olje. Jeg vet ikke hvem de eldste er egentlig, men det er lederskapet, men hvis ikke det er noe til lederskapet der, så kan du ikke vente på noen, da får du gjøre det selv. Salveolje flyter ifra ham. Ifra hans sår strømmer. Ifra hans sår så strømmer hele veien. Overalt så strømmer det. Oliven treet mister aldri bladene sine. Og det bærer frukt i rett tid. Men noen forskere påstår at det kan hende at det var det som var livets tre. At det var oliven tre. Jeg skal ikke påstå det. Men kan det være oliven tre med dets frukt som ble knust til liv for oss? Halleluja. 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 Er så god. Oi, jeg vet ikke hvor jeg skal gå herfra. Jeg klarer ikke å slutte å snakke om ham. Jesus. Kristus. Jesus. Messias. Vår frelse. Vår redningsmann. Takk, Herre, for at du lot deg knuse. For at ikke noen av oss skulle trenge å bli knust.
Du gav hver eneste blodsdråpe, og i hver dråpe er det nok kraft til å sette i frihet fra angst, ifra traumer, ifra alle slags psykiske lidelser av alle slag. Det finnes nok kraft i den ene blodsdråpe her. Men Herre, du ga deg ikke der, for du ga alt. Du stoppa ikke der. Du er en Gud som er mer enn nok, og som gir mye mer. Du sløsa på oss, Jesus. Du ga så mye at vi ikke hadde sjans. Vi kunne ikke bare si at det var bare en dråpe. Nei, du ga absolutt alt, og du ga til slutt hele livet ditt, og du oppga din ånd når det var fullbrakt. Og det stoppa ikke på korset, Herre. Og det har ennå ikke stoppa. Din seier er vår seier, og vi skriver fortsatt historie. Din historie. Takk, Herre Jesus. Takk, Herre. Takk, Herre. For din nåde er nok. Det er helt å bare be om at du setter farger og setter bilder på det her, sånn at det blir på netthinna. Sånn at vi ikke glemmer. Så vi ikke glemmer hva Jesus gjorde for oss. Takk her at vi skal få lov til å lovsynge deg i all evighet. Men frem til da så har vi en jobb å gjøre. Og det er å fortelle mennesker om din utrolige godhet. Og det er din godhet, din hellige ånd, din godhet som driver til omvendelse. Så Herre, gjør hva du vil. Du har jo egentlig allerede gjort det. Hjelp oss til å ta det imot, Herre. Bare hjelp oss til å ta det imot. Alt sammen. Takk, Jesus. Amen. Sin i syden av setesen, disse er setepet i tida selete. Metitia tante dele sete siti sente sete sete sente sete. Sete me sete siti alla pate tenne sete tuye setente. Ecce pedia la tonte di titia sente sette. Amen. Jeg opplever at den hellige ånd sier, jeg har kalt deg, og jeg har utvalgt deg, fra før jeg dannet deg i magen til mammaen din. Du er min. Jeg har satt mitt seil på deg. Og uansett hvor langt du løper, så vil jeg alltid etterjage deg med min kjærlighet. For du er min. Jeg har formet deg, og jeg har dannet deg. Og du skal være til et ærens kar for meg. Og du skal bære min herlighet ut til en døende verden. Du skal være en sånn kilde som er sånn at når folk ikke vet hvor de skal gå når de sliter med ting, så skal de få lov å komme til deg. Og de skal få lov til å drikke av det levende vann som jeg vil gi deg. Som skal være i deg. Og som skal være mer enn nok for de du har rundt deg. Du er min. Og jeg er din. Vil du ta imot det jeg har for deg? Vil du la meg få lov til å få mer plass i livet ditt? Vil du la meg få lov til å utvide mer av det som jeg har for deg? Vil du la meg få lov til å strekke deg lengre ut? Vil du la meg få lov til å overta? Han lengter etter mer av deg.
ikke sånn at du på en måte, men jeg lengter etter bare å få mer innpass i ting. Ikke bare for at du skal være kald til å løpe rundt og forkynne evangeliet, men fordi han vil... Du tilhører ham. Du er hans eiendom. Han er ikke en... Han er ikke en hard hersker. Han er sånn... Kan du og jeg gjøre det her sammen? Det handler ikke om at du skal da sette av så og så mange timer til ditt og datt, men det handler om at du skal la ham få lov til å elske deg sånn som du trenger det. Og så får han komme med salve for deg neste år, så får han ordne. Jeg tror virkelig at det er flere av dere her som kjenner på den der, liksom, en dragning, et eller annet sånn. Noen kaller det hjertebank, noen kaller det andre ting. Jeg vet ikke på en måte hvordan du opplever det, men du kjenner den her. Åh, Jesus, jeg vet ikke hvordan, men jeg må få lov til å komme. Jeg må få lov til å være innenfor deg. Jeg må få lov til å få mer av deg. Og vi skal gi anledning til dette med at vi kan be foran med hverandre. Det går an å komme fram, men det går også an å sitte der hvor du er. Så bare vinke på en av oss, for det er liksom ikke sånn at alle må komme frem, og må komme frem. Det er bare lettere for meg å få tak i deg. For jeg klarer ikke å se, hvis du sitter der innimellom, så klarer jeg kanskje å se, eller noen av de andre som er her. Men det er viktig at du gir et gjensvar hvis du kjenner at han kaller på deg, hvis du kjenner at dette er noe som har rørt hjertet ditt, at du gir et gjensvar, sånn at du kan få på plass noen byggesteiner i det du står i. Og ja, de ber for syke. Jeg har mannen min her, og han elsker å be for syke, det gjør jeg da, selvfølgelig. Men det er mange andre her også, som er utrolig sterke i forhold til dette her, med å bare la Jesus strømme gjennom dem. Men om det er andre ting også, så er det så viktig at du gir et gjensvar. Og hvis ikke du kjenner Jesus på denne måten her, så skal vi ordne det. Vi skal være sammen litt, og det er, du har opplevd at gir deg ikke pizza for tre. Vi skal bare lovsynge litt sammen, bare prise Gud sammen, be. Og så får du, altså hvis det er noen som ser at det er noen som prøver å få tak i en av oss, så får du hente en av oss og ta med bort til, eller hva som helst. Eller, jeg er veldig glad hvis du er villig til å komme foran meg. Du må ikke stå, du kan få lov til å sitte på et stol, eller hva som helst. Men at vi gir Jesus tid til å røre ved ditt hjerte. Og så får han gjøre det han vil. Og hvis du kjenner at nå har jeg fått mer enn nok, så er det lov å gå ned. Det finnes sikkert et eller annet og undre om det er en kaffetår eller vann eller sånn, du kan få lov til det. Men her skal vi bare nå bare være i takknemlighet til Jesus, og så se hva han gjør. For han er miraklenes Gud. Og han har tatt absolutt alt på seg. Amen.